En riktig god mandag og velkommen til Økonominyhetene. Mitt navn er Marius Lorentzen, og kalenderen viser 8. januar. Det vi sparker i gang den andre uken av året. Vi har fått trafikktall fra SAS, PF og Nitec Vision selger seg ut av Oljeservice og Morell-konsernet. NHO gjør seg klare til årskonferansen sin i morgen, og Statkraft har lansert en storstilt milliardplan for utbygging av ny kraft her i landet. Og så har det amerikanske luftfartstilsynet FAA satt en del av Boeings Max-fly på flåten på bakken igjen. Vi skal prate om markedet med Trygve Hegnar og Tank, men jeg tenkte aller først bare å titte på noen nøkkeltall, nå som hovedindeksen nesten er ned prosenten til 1305 poeng. Det betyr at hele forrige ukes oppgang er visket vekk i dag. Nordsjøoljen ligger ned godt over 3% i dag, og ligger nå ned på 76,20 i spotmarkedet. Rundt oss i Europa så er det litt blandet. Stockholm og Frankfurt peker seg ut som de to grønne børsene sammen med Paris, som så vidt også er i grønt i dag, mens resten mest ellers da stort sett er rødt jevnt over fjølen. Så på futuresene på Wall Street, så peker de mot en svag positiv start på denne uken. Vi så et svagt opptikk da også på fredag etter jobbtallene som kom da fra amerikanske myndigheter, men man endte likevel uken i minus forrige uke, særlig da hvis man sitter på Nasdaq, som var preget av fall i mange av de store teknologiaksjene. Så får jeg også ta med da for de som ikke fikk med seg jobbtallene i USA, så fikk vi da 216 000 nye jobber i desember, godt over forventningen, en uendret ledighet på 3,7 og en års vekst i timelønningen i USA som holder seg over 4% på årsbasis. I oljenæringen så varsler Shell store nedskrivninger i fjerde kvartal på mellom 2,5 og 4,5 milliarder dollar etter at Chevron varslet nedskrivninger på 4 og fikk mange dagene siden. Nedskrivningen hos Shell drives primært av makro og eksterne utviklinger, skriver de, samt at de også da ønsker å selge et raffineri og kemianlegg da i Singapore, ifølge Reuters. Så er det noen flynytt som det er verdt å ta med. Skal vi ta det hyggelige først, kanskje? Thai Airways varsler at de gjennomtar flyruten Oslo-Bangkok etter at den ble lagt ned under pandemien for da snart 4 år siden. Den kommer nå tilbake fra 1. juli i år, og overtar da etter at SAS sommerstenger sin rute fra København litt over påske. SAS slapp for øvrig da trafikktallene for desember i dag. De fraktet 1,6 millioner passasjerer, en oppgang på 6% da fra desember året før. Til sammenligning så fraktet Norwegian 1,3 millioner, men de vokser jo da til gjengjeld mye raskere enn SAS. Fyllingsgraden hos SAS på 73%, det er da 11 prosentpoeng under Norwegian. Og så har da amerikanske luftfartstilsynet FAA satt Boeings 737 Max 9 på bakken etter at et panel på skroget revnet av midt under en flyvning til Alaska Airlines i helgen. Og dette rammer da nesten 200 fly, men det påvirker ikke Norwegians flåte direkte, siden de da bruker den noe mindre Max 8. Varianten. Vi får også ta med da at FAA den 28. desember sa at de følger ekstra nøye opp inspeksjonen av alle maksfly om dagen for å kontrollere da for mulige løse bolter i roret. Norwegian var tidligere ned i dag, men har krøpet oppover og ligger opp nesten 0,1% akkurat nå. Før vi kjører videre så vil jeg bare minne om at hvis ikke du rekker å se denne sendingen, så kan du også høre den ved å søke opp Økonominyhetene på Spotify, Apple Podcast eller ved å gå inn på fino-podcast. Så er det kraftbransjen da, for dagens regjering har jo hostet opp mange skattegrep som har skremt folk i energinæringen de siste par årene. Først kom jo høyprisbidraget som forsvant fra i fjor høst, og så kom jo denne grunnrenteskatten på vind på land da, som også har fått et tak og kalt ned ved ryggen på enkelte aktører i næringen, særlig de som har bygget anlegg fra før skatteforslaget kom. Men nå ser det ut til at hvert fall den største aktøren her i landet tør å satse igjen. Energiminister Terje Aasland var nemlig invitert til Statkrafts hovedkontor på Lilleaker i Oslo i dag for å overvære lanseringen av deres nye investeringsplan. Og noen av høydepunktene vi kan ta med er at de regner med da å bruke mellom 44 og 67 milliarder kroner på å oppgradere vannkraftverk og vindkraftverk, og så bygge ny vindkraft på land. De skal øke da vindkraftproduksjonen sin med 2,5 terawattimer. Det er da mer enn en dobling av dagens produksjon. Og Statkraft sier også at de vil øke effekten i dagens vannkraft med over 20%, eller da inntil 2,5 gigawatt, som jo kan komme praktisk med når da solen ikke skinner eller vinden løyer, som det heter. Da skal jeg si velkommen og god mandag til deg, Trygve. Vi kan ta Statkraft og hva som skjer der litt etterpå. Skal vi begynne med Tank? Det går bra for Frontline i dag. Ja, det kan vi gjerne gjøre. Altså, shipping har vært veldig sterkt de to siste årene, og mange tror nå, eller noen tror, at vi nå får det tredje år på rad med gode rater og god inntjening i shippingselskapene, og at kursene vil gå. Og der har vi da fått et godt eksempel på det i Frontline, som er da Jon Fredriksens baby, hans hovedselskap. Og den aksjen var i fjor opp rundt 100%, så han startet sterkt som alle i år med opp til 13-15% per i dag.
Og det skyldes sannsynligvis at det går rykter om at det at Fredriksen, som er en god mann til å kjøpe og selge, at han da vil selge 5 eldre skip fra Frontline-flåten, og skal ta inn 3 milliarder kroner eller sånt på det. Om gevinsten er så stor, er jeg ikke så sikker på, men det markedet forteller er det at de nye skipene får noe mye bedre rate enn de gamle skipene, så de nye skipene som har såkalt skrøbbere, det vil si at de renser eksosen da. Det er ikke mer mekanikk igjen. Noe svovelutslipp eller hva det er. Ja. Så det er liksom det er moderne gode skip, og at han har masse av de, han har rundt 40 av dem, og at han skal selge da sånn 4-5 gamle, og få godt betalt for det. Og rateforskjellen er såpass stor da, at man snakker om liksom $50,000 per dag for de gamle, og så snakker man om $70,000 til $100,000 per dag for de nye. Og det blir det veldig mye penger av, og Jon Fredriksen er kjempegod, slik at aksjen er opp 4% i dag, var opp 100% i fjor, og hvis da 2024 blir det tredje år på rad med gode shippingrater, så er Frontline åpenbart et selskap mange vil satse på, og der kommer kursen til å gå. Da blir det bra trøkk på Teaterkaféen i desember 2024. Ja, poenget er at Fredriksen er god, og tank er hans marked, og så er det da god begrunnelse for at raten er høyere, og så er det altså på en måte litt sånn, man er litt imponert over at han da selger de gamle skibene, hvor de andre da kjøper, og hvem som kjøper de vet man jo ikke, men han blir sittende med de nye skibene, og så er det veldig få skib i ordre, slik at det tar 2-3 år for å bygge et nye tankskib av den typen som han har. Han er god igjen. Og jeg har hørt det fra folk som kan shipping og tank ordentlig, at det er få som har fått med seg egentlig størrelsen på det Fredriksen og systemet hans klarte å få til med hele den Euronav-transaksjonen, hvor de da klarte å overta alle disse skipene fra Euronav. Han er blitt stor på tanka. Han var stor, men han er blitt stor nå, altså. Han kjøpte ca. 20 skip fra Euronav, og så har han nå, når og hvis de gamle blir solgt, da ryktene går om det, da tipper jeg at det er en handel på vei, så vil han sitte igjen med rundt 40 av helt moderne skip. Det er en kjempeflotte, Marius. Kjempeflotte. Som han vet å utnytte, og så går det kanskje et år eller to, og så selger han Storeflaten med en kjempegevinst, og så går det litt ned igjen. Han kjøper eiendom i Oslo. Ja, det driver han med. Blant annet, han har kjøpt Telegrafen via Norwegian Property. Ja, men ja. Han betaler 1 milliard her, 1 milliard der, så vil jo ingen råd for han. Han er steinrik, og så gjør han det godt hele tiden. Og gjør han en kule i tank nå, med Frontline, så er det faktisk ganske imponerende. Men det var også Frontline han begynte med for å bli stor. Back in the day. Men ja, for det, apropos da, nå har vi jo situasjonen i Rødehavet. Jeg så Costco, en av verdens største containerrederier, sier de midlertidig slutter å levere varer til Israel på grunn av uroligheten i Rødehavet. Det er mange som har seilet rundt Afrikas horn om dagen, og det legger på mange tonnmil. Det er en veldig lang reise på 2-3 uker for de fleste typer skip. Det blir veldig kostbart. Det må kundene betale etter hvert. Og så, altså, veldig mange land vil gjøre veldig mye for å unngå det at det liksom stopper opp i Rødehavet eller i Suezkanalen. Så det kan jo tenkes at man får noen ganske kraftige militære konfrontasjoner da, i Rødehavet hvis dette fortsetter. Men fordi at mange land sier at vi kan ikke ha den turen rundt, ratene går opp, de varene man frakter blir for dyre, og det kan vi ikke ha noe av. Og dessuten så sier de sånn på generell basis at man kan ikke finne seg i at liksom noen land, enten det er i Jemen eller andre, stopper hele den transportstrømmen som går gjennom Rødehavet og gjennom Suezkanalen. Man finner seg ikke i det. Det er en for stor andel av verdenshandel, og det vil man ikke ha. Så det er ganske skummelt. Det kan bli mer krig ut av det. Det kan også bli slik at en rekke land, en håndfull land, da, på en måte, går så hardt i veis at man stopper da, de angrepet som kommer da, fra Jemen, kan tenkes. Men det ser usikkert ut. Og normalt ville man da tro at når det er såpass usikkert, så ville oljeprisen gå opp, Marius. Men? Ja, men gå opp, for liksom, da liksom, får man den oljen man vil ha. Hvor lang tid tar det å få tak i den? Hvor lang blir reisen om Kapp og Afrika? Så det vet man ikke helt, men nå ser man jo det at oljeprisen synker litt. Den er 77-78 dollar per fat i dag. Og oljeselskapene, altså da Equinor og Aker BP er ned 3-4%, og vår energi er ned i hvert fall 4%, så la oss si at de store oljeselskapene er ned 3-4% på en dag. Det er ganske sterke fall for kjempestore selskaper, og det tyder på at det er en ganske fundamental ubalanse i oljemarkedet. Tilbudssiden er stor, etterspørselen er ikke så stor. Og da spiller ingen rolle at det er liksom problemer i Rødehavet eller at liksom reisen er lang. Det er liksom, det er usikkerhet om at det stemmer. Og så har vi da Herbjørn Hansson, som da sa det her for en uke siden at apropos tank, ja, den andre tankrederen her i landet. Ja, og han sa jo da til Finansavisen at han regnet med at oljeprisen ville falle til 20-30 dollar per fat. 20-30 dollar per fat. Ingen tror på det. Skrekk og gru, sier jeg. Ja, ingen tror på det. AS Norge vil jo tappe voldsomt. Da er det store inntekter som ikke kommer innom vår enda verden. Altså. Statsinntekten vil gå dramatisk ned, og norske skatteinntekter vil gå dramatisk ned. Så det er ikke bare å si at liksom, dette er gøy, men på en annen side så er det interessant at en reder av hans type han har disponerer jo en oppunder 20 skip, tror jeg. Og når han da sier at han tror at oljeprisen skal falle så mye, så setter han på en måte stikker hodet ganske langt ut da. Men til syne at det er ingen som tror på det, men oljeprisen siger nedover, og den tror jeg det kommer til å gjøre ganske lenge.
selv om man har uroligheten i Rødehavet, så tror jeg det kommer til å stige nedover. For det er en fundamental ulikhet i markedet, og Saudi-Arabia har sagt at nå kommer vi til å senke prisene i februar. Man pleier ikke å si det hvis man, hvis man liksom tjener penger, man pleier ikke å si når man skal senke prisene. Så de har sagt at vi mener at det er en ubalanse, vi kommer til å senke prisene i februar for å få solgt mer. Kanskje på bekostning av andre land, kanskje på bekostning av Russland, kanskje på bekostning av Norge, hva vet jeg. Men det er såpass store aktører som sier at den prisen vi har er for høy, så den skal ned. Om den ender på 20-30 dollar på fat, som da Herbjørn Hansson sier, eller om den ender på 50-60 dollar på fat, det vet ikke jeg. Men jeg skal ikke opp for tiden, den er på vei ned. Det er ikke bare Herbjørn, vi har jo hørt i Aron Rysstad, om enn ikke 2030, men Rysstad selv og Rysstad Energy har jo påpekt noe også med produktivitetsveksten og ja, den generelle aktiviteten i USA som vi undervurderer, mener de da. Vi ser jo USA har jo passert 13 millioner fat, regner du med disse våtgassgreiene, så er det oppe i 20 millioner fatdagen. Ja, og så er det noen som sier at liksom, masse andre typer olje, sånn varianter, og, ikke den rene oljen og så videre, at det produseres masse av det rundt omkring, at det kommer masse nytt på markedet. Så altså det ser litt skummelt ut for oljeprisen. Jeg er ikke ekspert på oljeprisen, jeg bare ser hva aktørene sier, og jeg tror på markeder, og tilbud og etterspørsel på en måte sier egentlig hvordan, hvilken vei det går. Så det, ja. Hyggelig å få tank da, altså hvis det blir billig olje, så kan du stimulere etterspørsel som kan gjøre at det blir enda mer å frakte. Ja, det kan bli mer å frakte hvis prisen blir lavere, det pleier å være slik, men så blir det også mer kostbart å frakte rundt omkring. På annen side, altså, jeg husker ikke tallene, men vet ikke, hva er verdien av en stortankskip fylt med olje? Er det milliard eller annet? Ja, må det jo fort være, du får jo du får et par millioner fat oppi, eller en million fat eller noe sånt oppi den, de aller største. Ja, ja, og da blir kanskje da kostnaden, nemlig den raten du må betale, kanskje liten i forhold til frakten da. Ja. Men det er usikkert, markedet er usikkert. Og så er jo det store jokeren, det er Kina da. De har jo en voldsom råvareappetitt hvis det går, hvis den økonomien begynner å virkelig ta litt igjen, så kan jo det hjelpe. Det har man trodd lenge. Det kan jo bli hyggelig for Hydro Elkem og Yara, og etter hvert også som slett i fjor. Elkem er også opp 6% i dag, der det anbefaler et meglerhus. Ja. Skal vi snakke litt om, apropos hvis vi holder oss litt i olje da, High Tech Vision, Ole Ertevågs og Co. sin ganske drevne PV-virksomhet i Stavanger, skråstrekk Oslo, selger store deler, eller hele omtrent av dette oljeservice-konsernet Morell, som de pakket sammen for noen år siden, og de skjønte at det var ikke så lett å selge disse oljeservice-virksomhetene separat midt under oljebremsen. En interessant transaksjon. Ja, jeg skjønner. Selger det til noen britiske fond? Jeg skjønner ikke helt meldingen, for de sier jo det at det har vært den dårligste investeringen vi har gjort, å være da i oljeservice. Alle andre jeg kjenner, de tjente masse penger i fjor og i forfrupp i oljeservice, så det er litt rart. Men de tar konsekvensen av noe de da ser, at de ikke tjener penger for det, pakker sammen som du sier, og skal selge det til noen andre. Ja, det er forutrettet, så er det fint det. De drømte jo om en børsnotering av Morell en gang, det ble heller ikke noe av. Men det har vært et bra selskap, de har tjent mye penger da. Ja, high-tech generelt, ja. Ja. De får glede seg over at de har gått god butikk av vår energi, da, sammen med italienske enige, blant annet. Det gjorde en kule. Ja. Og så tenkte jeg også, jeg synes det var litt interessant, holdt jeg på å si, våre venner i konkurrenten DN har jo vært på besøk hos Statkraftsjefen, og fått fremlagt denne årlige interne verdivurderingen som Statkraft gjør av seg selv, hvor de har kommet til at nå er de Norges nest mest verdifulle selskap etter Equinor, mer verdt enn DNB til og med. Mer enn 400 milliarder kroner. Nesten 400 milliarder kroner driver Statkraft. Nå skal jo Christian Rynning Tønnesen gå av som toppsjef, vi får se hvem som overtar, men driver de og starter en lobbykampanje for å kanskje komme seg på børs her og friste noen næringspolitikere til å gjøre som man gjorde med Statoil i sin tid? Ja, altså jeg vet jo ikke hva som foregår, vi kan jo bare spekulere, men det er jo, han sier jo også da det som kanskje er litt interessant, at hvor mye penger vi bruker på investeringer da, ja. 40 milliarder eller noe sånt, og de skal utvide voldsomt da inn vind og vann, men mest vind, for da på en måte la vannet være mest uberørt, og ikke besudde det da, så de skal bruke mye penger. Altså, det er litt sånn, hvorfor sier han det at de tror at, eller de regner med at selskapet deres har vært nesten 400 milliarder, som er den nest høyeste verdien av alle selskapene også på børs? Det er bare Equinor som er bedre eller høyere. Man inviterer jo ikke, hverken holdt jeg på å si, oss i 24 eller DN inn bare for en hyggelig prat. Det er jo en grunn til at de har invitert inn og vise frem disse tallene her og stille med toppsjefen. Ja, og hva de skal investere i, og hvor stort de skal investere, og hva de mener at det er verdt. Ja. Det er et godt salgsfremstøt, Marius. Jeg tenkte, de hyret jo en Klaus Holmberg fra Sync, som jo var grunnlegger og partner i det kommunikasjonsbyrået. Nå jobber han jo på toppen av kommunikasjonsavdelingen i Statkraft. Det er vel også kanskje en grunn for at de hyrer en person med den erfaringen. Kanskje staten under hånden har sagt det at hvis man selger ut en del da,
Hvis vi får 50 eller 100 milliarder kroner, så er det fint i statskassen. Det kan være dekningstap i avgifter og skatt, eller hva det måtte være. Eller hvis man taper oljeinntekt, eller hva det måtte være. Så kanskje det er en måte å hente ut pengene på, da. Vi får se om man får det til. Jeg er ikke så sikker på om alle på Stortinget synes det er greit å selge ut statskraft. Det tror jeg ikke. Det blir en interessant diskusjon. Det har jo vært mye krangling opp gjennom årene med hvor mye utbytte man skal ta fra statskraft. Og det kan jo være et ønske fra eierskapsavdelingen og noen politikere, at man ønsker å få inn andre medeiere, så at man liksom disiplinerer eierskapet litt. Ja, men altså, staten sier at nå skal man gjennom det grønne skiftet. Det vil si at man skal bygge mye mer kraftmengder, mye vann, mye luft og alt som er. Og da ville det vært rart hvis man da begynner å selge ut av statskraft. Jeg synes det er litt ulogisk hvis man tror de skal selge ut, men det er interessant at de angir den verdien de to selskapene har. Ja. Det er interessant. Vi får se. Har du noen spådom for Oslo Børs i år da? Vi endte jo opp 9,9% i fjor. Det blir ikke så lett hvis oljeprisen faller, men vi har jo shipping kan gjøre det bra. Vi har også noen industrielle sykliske aksjer som gjorde dårlig i fjor, som kan bidra til å løfte litt. Ja, altså jeg er ikke den personen som ser på liksom markedet som sådant. Altså, hva er markedet som sådant i USA? Hva er markedet som sådant i Kina, Japan, og Storbritannia og Sverige? Det er ikke jeg. Altså, man må finne sektorer, da, segmenter som man mener er bra, sånn som du er inne på shipping. Og hvis man tror det går, så kan man liksom satse på shipping, og da tror man ganske får en ganske god avkastning. Hvis man for eksempel går inn i frontline, så får man en god avkastning. Men hvis oljeprisen synker, da, som da noen tror, som vi ikke helt tror på, så vil det være veldig dårlig. Altså, det vil redusere verdien av mange oljeselskaper og selskaper som er tilknyttet til oljesektoren. Det er ikke bra i det hele tatt, og dessuten så pleier det alltid å slå ut i indeksene, nesten uansett hva man sier, går oljeprisen kraftig ned, så slår det ut da, i statens skatteinntekter og staten og selskapene som kan tjene penger, og oljeselskapene har mindre penger til å bruke på å lete til alt det som foregår da, utenfor oljeledningen også. Det er negativt for mange sektorer, så, og jeg er litt betenkt, altså 9,9% i fjor var bra. Normalt skal man jo ha en avkastning. Det var liksom bare 9,9, for de andre, altså S&P 500 og Nasdaq gjorde jo mye bedre, men 9,9 er jo ganske bra, tross alt. Jo, men noen av de amerikanske børsene gikk 20-30-40%. Det er mye, og det skjer jo ikke igjen. Det skjer jo ikke to år på rad. Og normalt skal man jo ha en avkastning på 7-8-9-10%, altså det burde man jo få, men hvis oljeprisen faller, er jeg ikke veldig optimistisk. Men du kan, altså, selv om markedet faller generelt, da, og selv om indeksen faller, så kan man tjene masse penger på Frontline eller andre selskaper som er veldig spesialiserte, har veldig gode eiere, og som har et segment hvor de er liksom dominerende. Det kan skje. Så man må ikke se på liksom indeksen generelt, man kan også da se på sektorene og hvilke folk som styrer og eier det. Så gjelder det å passe på det, avhengig av hvor man tror markedet vil gå, i hvert fall hvis man skal investere på Oslo Børs, og man sitter i de aktive forvaltede fondene som ikke kan ha mer Equinor enn en viss andel, mens hovedindeksen har mye mer Equinor, da må man inn i indeksfond. Ja. Jeg er ikke så glad i indeksfond igjen. Nei da, men det gjelder jo å passe på avhengig av hvor man tror markedet skal gå, men det blir jo et interessant år for næringen. Oljenæringen da, uansett. Vi vet jo at Shearwater jobber med å komme seg på børs, konkurrenten til TGS på seismikk. Det har vært en god del dealer også på sokkelen i det siste, og også globalt i oljenæringen. Men går oljeprisen 60 år på fat, eller 2030, da er det goodbye. Ja, 60 kan man leve godt, det er verre med 2030. Ja, da må si Gud bare et par år. Da tørker mye opp Aker Solutions og Subsea 7 og alle de leverandørindustrien, altså. Alle sammen. Vi får se trygg ut, takk skal du ha. Rosafe og Borr og alt med alt. Altså, skjer det, så går det rett ned for veldig mange, men ingen tror det enda da. Vi får spørre hvordan stemningen er hos DNB om dagen. De har jo lånt penger til mange av disse her. Ja, det er et godt poeng. Og ikke minst Eksfin-sjefen også. Takk skal du ha, Trygve. Jeg tenkte bare å nevne på tampen at hovedindeksen da ligger fortsatt på 1315 poeng ned 0,9% nå da, med Frontline en 0,5% omtrent i pluss nå. Norwegian også svagt i pluss i dag, men DNB og Frontline peker seg ut som to av unntakene, som faktisk ligger i grønn på mest omsattlisten. Det er mye rødt både på Equinor og Aker BP, Yara og Vår Energi. Ellers så ser vi også at Elkem og Grieg Seafood ligger i pluss. Elkem var opp da nesten 7%, som Trygve var inne på litt tidligere. I Finansavisen i morgen så kan du lese Trygves leder om helseøkonomi eller teoretisk tullball. Du kan lese om ryktene rundt salg i Frontlines tankflotte, og så blir det mer om hvordan uroen i Rødehavet gir inflasjonspress, og hvorfor meglerhuset Kepler Chevreux spår et comeback for den norske tech-aksjen Nordic Semiconductor. Og så kan du lese mer om Boeings Max-problemer, både om typen som nå er satt på bakken, den litt mindre typen Norwegian flyr, og den litt større typen
typen som Norwegian vurderer å kjøpe inn til flåten sin, nå som de er i såpass mye vekst som de er. Det var det vi hadde for deg her i dag. I morgen er det duket for årets store kickoff i norsk næringsliv, får vi si, nemlig NHOs årskonferanse da i Oslo Spektrum. Der er vi på plass, blant annet av makersjef Øyvind Eriksen og Statskrafts Nordensjef Birgitte Vartdal gjennom dagen. I mellomtiden så får du som alltid siste nytt på FA.no. Mitt navn er Marius Ronsen. Tusen takk for at du så eller hørte på, og så håper jeg vi ses igjen i morgen. We'll be right back.